Hei, hei. Nå skal vi ta og vise hvordan en pasientbehandling kan foregå her hos oss på Hyperbar. Vi viser hvordan du kommer inn til oss og gjør deg klar til behandling, og blir møtt av sykepleier og kommer inn og gjennomgår behandlingen her hos oss. Velkommen. Takk. Der har du laget din filmliste også, ser jeg. Supert. Da kan vi ta vare på den fremover. Ja. Nummer 13. Ja. Da finner du deg en god stilling. Skal jeg ta puten litt høyere på deg, kanskje? Eller? Litt lenger ned igjen, kanskje. Litt ned igjen, ja. Så vil du merke at du har trykk slipper i vannet. Ja, det skjønner jeg. I beltet ditt. Her på, i kjorten. Sånn. Blir det et lite klikk nå når båren går i lås. Sånn, da vil jeg bare høre om du hører meg. Ja, jeg hører deg. Da skal vi sette i gang dykket. Ta den luftmasken inn. Sånn, da tar vi den av, ja. Sånn. Da har du, skal vi se, der har du masken, ja. Ja, men da må du ha velblåst. Så ses vi i morgen igjen. Det gjør vi. Greit, ha det godt.